Hva? Du men, au! Har du funnet noen bier? Ja. Finn faen meg ingen bier. Nå der må det være en by. Vi prøver å dra dit. Åh, shit, tok litt nye rundt. Hva gjorde banko da? Smelte til meg, Brist. Fy helvete, det er en død fyr som har rullet på fyrårsøk. Jævla feige dritt. Tør du ikke komme inn alene og bank meg? Jævla sado negra. Bare vent, jeg kommer etter deg også, til slutt. Jeg må bare ta de kompisene dine. Outa, venn. Nei, dame. Nå er du faen meg fucked. Åh, dame, jeg tror jeg fant sånne vannkilde. Dame, nå er jeg det her. Nå har jeg 6 av 97 points her. Åh, jeg finner en sånne plass der man kan faktisk sånne weapons. Jeg fikk noe stor våpen. Hvordan ble det så stor våpen? Jeg har hatt liv her. Faen dem av. Awesome time! Skal de folk da? Hva er du da? Masse! Henning! Hvorfor spiller ikke du? Jeg fant kua. Tror du de tør å gjøre motstand? Skal 96. Han bare skjøter et sverd. Skjønte for ikke å ha. Oi, helvete. Jeg kom til en by. Var det det? Jep. Noen store shit og saker. Om det begynner uglene å lage bylyd og sånn her. Oh, wood hang glider. Jeg har råd til det. Det. Tror du hva den gjør? Skal jeg kjøpe den? Ja, jeg gjør det. Nå har jeg kjøpt den. Terrier, han så jo fett rå ut. Her må det jo for eksempel være... Også her, jeg kan ikke ha pratet med henne. Faen, fra Kova. Jeg sa, do I know you? Hva var det? Ice water, var det ikke det jeg sa? I don't know. Hvordan er markedene? Det ser ut. Hæ? Hæ? Hvordan er markedene? Ser ut der du kan kjøpe ting. Det er sånn potter. Bare følg med, zoom inn på mappet. Veldig... Veldig nært. Også... Ja, så skal det se ut som denne potte. Nei, så digger jeg noe potte her. Ja, det er et hus. Ja. Ja,
I'm a revive. Herregud, kunne ikke spåne meg helt annen plass enn oppå, mett oppå et jævla tak. Det der liker jeg ikke. Sånn har gjort seg at det ble dager.